Nye oppussingsmareritt. Men hva er dette her for noe? Nye familier som har malt seg inn i et hjørne. Ja, men hva skjer hvis ikke dere får hjelp? En helt ny sesong av Sinnasnekkeren starter mandag. Vet du hva, nå er jeg klar, altså! Fire ganger i uka. Herregud, det er så nydelig! Mandag til torsdag, 19.30 på TV Norge.